Ja, nå filmer det. Nice. Hva lager vi i dag da? Nå lager jeg fish and chips. Vi har altså fylt vannkokeren vår med vann og muskatblomme. Og så gjør vi oss klare til å dumpe inn en haug med reker. Så har vi klassisk morotchips her da, så det blir god fish and chips. Dette blir digg. Det her er noe jeg og Henke lærte tilbake i våre yngre dager, for rundt et halvt år siden. Så putter rekene oppi der og lar de ligge. Skru på vannkokeren. På den vannende varmen den er der. De har ikke sprut litt vann over, altså det er helt greit. Ja da. Det lukter litt, det, men... Det er ikke noe som det ikke er godt for, altså. Jeg begynte å ha papirposer til over, så jeg har noe å servere det på når det er ferdig. Fantastisk! Det var sånn sykt. Reka der var ødelagt, så... Ødelagt for reker. Ja, men... Det tror jeg er grunn på seg for det. Ja, det tror jeg. Vi kan putte den ødelagte reka i do. Yes. Det er morsomt. Skal være noen... Så jeg svarer at vi ikke rømmer denne gangen nå. Vi skal rømme den reka i do. Og herregud, det ble veldig fullt. Så jeg ser lovlig godt. Ja. Sånn. Ja, da... Så er vi klar til å lukke igjen lokket? Ja, det kunne ikke... Jeg tror vi bare må ha for good luck, kjennesker det. Så må vi bare ha litt chips oppi. Ja, litt. Litt grann. Skal du koke chipsen? Nei, altså, det er bare på. Ja, for aroma. Ja. Riktig. Ja, nå vet jeg ikke hvordan du skrur på. Ja, du må krype under og sette i kontakt. Det var skallen til Henke. Der, ja. Skal vi se. Ja, jeg kan skalle så mye rart, jeg vet ikke. Du må ikke sånn der. Sett inn på action. Aksjon, det er sikkert her da. Yes. Ja, men da sier vi oss ferdig med del 1. Yes. Ja, del 1.